Og det sier Bibelen at da kom synden inn, for det står at gjennom Adam og Eva så syndet de alle. Ja. Alle vi mennesker syndet når Adam og Eva syndet. Så alle mennesker siden da har vært syndere. De mennesker som er noe annet enn syndere. Vi er ikke først og fremst norske, svenske, danske. Vi er ikke først og fremst tyskere, afrikanere, asiater og så videre. Vi mennesker er alle syndere. Har du en lys hudfarge? Har du en mørk hudfarge? Har du en gul hudfarge? Uansett hvilken hudfarge du har. Er du høy? Er du tynn? Er du midt imellom? Er du ung? Er du gammel? Så står det i Bibelen at vi mennesker, vi er syndere. Hva er det å være synder? Jo, Bibelen sier at å være synder, det er å bomme på målet. Hvis du er fotball, så skal du ta en straffespark. Og så skyter du høyt over. Du gjør det ikke bare en gang, men du gjør det hver gang. Det er oss mennesker. Er vi afrikanere? Er vi europæere, australier, asiater, amerikaner, mellomamerika, you name it? Vi er syndere. Ja. Har du lys hudfarge? Har du mørk hudfarge? Har du gul hudfarge? Har du rød hudfarge? Vi er akkurat like, vi mennesker. Vi er nøyaktig like, fordi vi alle er syndere. Det er ikke noe forskjell her. Det er ikke noe som gjør det bedre og verre enn andre. Vi er syndere på grunn av at Adam og Eva syndet. Hvordan skal vi da komme ut av dette? Bibelen taler om, kan de og parten skifte ut disse flekkene sine, eller zebra sine striper? Nei, de er født slik. Ja. Problemet er med oss mennesker, vi er født som syndere. Vi er født som syndere, det er det som er problemet. Ja. Og hvordan blir fri dette? Kan de og parten bli fri sine flekker? Kan zebraen bli fri sine striper? Jo, jeg kan male over det, men fremdeles vil zebraen ha sine striper og geoparden sine fletter. Vi mennesker, vi kan på en måte dekke dette her over med å kjøpe oss en bil til en halv million, innemmet. Vi kan bygge et hus som er 200 kvadratmeter og selge det og bygge et på 400 kvadratmeter. Men hva er det? Det hjelper man egentlig ikke. Det er ikke noe som kan hjelpe oss mennesker. Vi er syndere av de sammen. Men Gud hjalp oss. For 2000 år siden. Ja, amen. Og Gud da. Og Gud han hadde, i store Bibelen, han hadde 3 milliarder med engler. Ja. Han hadde kiruber, seraffer. Han hadde fullkommen himmel med gata og gull gjennomsiktig som glass. Ja. Men det var noe som var mer dyrebart for Gud enn noe annet. Ja. Amen. Det var hans elskede eneste sønn, ja. Jesus Kristus. Ja. Amen. Og hva gjorde Gud? Jo, han sendte ham inn i verden. Halleluja. Ja. Han sendte ham inn i verden også. Jo, for det var det eneste løsning for oss mennesker. Amen! Halleluja! Jesus! Det var ikke noen muligheter for oss mennesker, for vi var syndere. Ja. Se, denne zebraen, han kunne ikke bli kvitt sine striper. Og geparden kunne ikke bli kvitt sine flekker. Og vi mennesker kunne ikke bli kvitt synden, for vi var syndere alle sammen. Ja. Noen er store syndere, noen er små syndere. Men ja. Egentlig så sier Bibelen at vi alle er syndere. Ja. Det finnes ikke noen forskjell. Nei. Det finnes mennesker som tror at de fyller lovverket, norsk lovverket, aldri har suttet i fengsel, at da er det noe veldig bra med dem. Ja.
Men den som har sprøytestikk og drev med narkotika og så videre, den er like stor syndere alle sammen, for vi er født som syndere. Ja. Denne zebraen, den er født med striper, denne geoparden er født med flekker, og vi mennesker er født som syndere. Ja. En afrikaner, en europeer, en asiater, er akkurat like i høyde Gud. Ja. Gud, han ser på oss mennesker akkurat likt. Ja. Han elsker alle akkurat like høyt. Amen. Det er ikke noen mennesker som er favoritter hos Gud. Det er ikke noen mennesker som Gud liksom litt høyere enn andre. Nei, faktum er at Gud elsker alle mennesker akkurat like høyt. Derfor sendte han Jesus som soning for våre synder. Halleluja. Halleluja. Og det var så fullkommen det offer som Jesus tilveiebrakte. For det var hans eget blod han offret. Ja, takk Jesus. Og det er Gud ser dette blodet. Takk Jesus. Så det er gått forbi. Halleluja. Amen for Jesu blod. For det er 3000 år siden. Halleluja for Jesu blod. Så vi står i Bibelen at Israels barn, de har kuet og kuet av egypterne. Amen. Ja. De hadde kommet der 480 år før, og da var de godt stilt med dem. Men etter hvert så tok egypterne og begynte å herske med jødene eller israelittene. Ja. Til slutten så var jødene, så eller israelittene, så kuet og knuet at de var blitt slaver for egypterne. Ja. Og egypterne var man da tidens stor makt, slik som Amerika kanskje er i dag. Amen. Ja. Så var egypterne en stor makt, og jødene var helt under disse. De hadde man ingen mulighet for å komme Amen. Ut av fangenskapet. Og jødene de lengta tilbake da, til Kanaans land, til Israels land. Amen. Ja. Hvordan skulle de da komme tilbake? Amen. Ja. Vi leser i Bibelen, for 3000 år siden så reiste Gud opp en mann som heter Moses. Amen. Ja. Og denne Moses, som er et bilde på Jesus, han fikk en beskjed om hvordan han skulle da føre Israels barn ut av Egypt. Amen. Ja. Vi leser da beretningen om at Gud gjorde mange store tegn og under mot egypterne. Han sendte frosker og fluer og mygg og forskjellige landeplager. Amen. Ja. Og da begynte man egypterne å bli kuet og knuet. Amen. Og til slutten så ville de der la Israels barn gå, men så ombestemte faraos det gang etter gang. Amen. Ja. Men så gjorde Gud en siste løsning. Han sa til Israels barn at nå er tiden kommet for at de skal bli ført ut av sitt fangenskap. Halleluja. Amen. Hva gjorde Gud? Vi vet man det som har vært i Egypt, det er noen store byggverk der nede, med pyramider og med graver, you name it, og det man tror er store ting. Men det var ikke det med plagene heller. Men Gud sa gjennom Moses at vi skulle ta et lam, et lyteløst lam, og det skulle bli slaktet. Det skal vi drepe. Amen. Og så skal vi ta det blodet som rant ifra det lammet. Ja. Og så skal vi da smarre på dørtreet. Amen. Langs sidene og øverst. Ja. Og så skulle det gå en dødsengel over hele Egypten. Ja. Men de som hadde det blodet, Amen. De skulle da unnslippe. Ja. Amen. Og dødsengen gikk over hele Egypt, og alle førsteføtte av egypterne, fra faraos sønn til slavene på siden, alle sammen, og dyra, you name it, alle som ikke hadde det blodet, ble drept av dødsengelen. Ja. Men de som hadde blodet, halleluja, de ble spart
Og slik er det også i dag. Den som har Jesu Kristi Guds Sønn over sitt liv, vil bli spart på dødsringen. Ja. Han vil bli spart fra en evig fortapelse. Hvordan bli fri? Hvordan kommer du videre i livet ditt? Det er kun én vei for deg. Det tar ditt tilflukt til Jesu Kristi Guds Sønn og det blod han ga på Golgata. Ja. Liksom Israels barn satt der bak stengte dører når dødsengen gikk forbi. Ja. Så var det ikke på grunn av noe annet enn på grunn av de blodet. Ja. Kun gjennom Jesu Kristi Guds Sønns blod at Gud vil spare oss. Amen. Og det er gjennom dette blodet vi har seier. Ja. Det er ikke noe på noen annen plan, på noen annen mulighet enn gjennom Jesu Kristi Guds Sønns blod at Amen. Vi har seier. Halleluja. Vil oss seier dette livet. Ja. Vil du gjøre så motug, begynne med hasj, og tro at det fører frem. Men, nei. Du gjør ikke frem i det her. Nei. Du gjør så mye kjelling i røkken, og bygger opp en formue, så du vil bli en milliardær. Ja. Det fører ikke frem det heller. Nei. Det er kun én ting som fører frem, det er at du tar imot Jesus. Amen! Og tar din tilflukt til dette blodet. Amen! Men Jesus vil frelse deg. Jesu blod for Vikings! Amen! Amen! Vi mennesker er født som syndere. Amen. Jeg venter med denne zebraen, som har disse stripene, og denne geoparden, som har disse flekkene. Amen. Ja. Og det er sånn vi mennesker gjerne gjør. Vi tar og maler over dette hjemme med forskjellige ting. Vi maler over med å ta karriere, utdannelse og få en god posisjon. Få års inntekt på 1 million, 2 millioner, 3 millioner og så videre. Ja. Og alle er det de mennesker som klarer å gjøre noe i denne verden. Ja, ja. Men det er ikke det som tilfredsstiller deg. Det er kun én ting som tilfredsstiller deg. Ja. Det er å ta din tilflukt til Jesu Kristus. Og Guds Sønns blod på Golgata. Da vil du vinne fullkommen seier. Du vil være berget for tid og evighet. Ja. Du vil oppleve også at gjennom Jesus så er du syk. Det er så mye sykdom ute og går på menneskene. Det er helt utrolig. Ja. Mine klare ordet. Ja. Hva tilfredsstiller og hva muligheten? Det er at du kan komme til Jesus, så kan han helbrede dine sykdommer, står det. Ja. Han vil helbrede din sjel. Han vil helbrede ditt legeme. Han vil helbrede deg til ånd, sjel og legeme. Mm. Kom til Jesus nå, i denne ettermiddagstime. Vær med oss og be denne bønnen sammen med meg nå. Så skal du få oppleve at Gud gjør under ditt liv. Amen. Om vi vil folde hender, løfte hender, om du vil ligge på kne, sitte, uansett hva du gjør, det har ikke noen betydning, men at du vil komme til Gud i Jesu navn. Amen. Jeg kommer nå til deg, Gud, i Jesu navn. Amen. Jeg kommer til deg som en svart, skitten, synder. Ja, Jesus. Og jeg har ingenting i forbi deg. Jesus. Derfor tar jeg tilflukt til deg, ja. Jesus. Jesus, ja. Og ditt blod. Amen. Og til ditt blod, Jesus, rense meg. Amen. Halleluja. Da kan Satan ikke røre meg. Ja. Da kan ingen menneske røre meg. Amen. Halleluja. Da er det din egen om Gud. For tid og enhet. Amen. Da skal jeg få tilbringe livet mitt sammen med deg, Gud. Amen. Halleluja. Og sammen med deg i all enhet. Halleluja. Amen. Med vårt bedre med bønnen, så skal du få oppleve det at Gud vil svare deg og hjelpe deg. Ja. Kom derfor til Gud i Jesu navn. Kom Amen. Til Gud under Jesu blod. Amen. Kom til Gud under dette vidunderlige, herlige blodet. Ja, Jesus. For det er kun Jesu blod som renser i forhansen. Og dette blodet, det er vidunderlig skriftskriften. Ja. Det er lykkeløst, sier Guds ord. Ja. Det er fullkomnet etter Jesu blod. Ja. Så når du kommer da til Gud i Jesu navn, så kommer du ikke fordi du er flink. Du kommer ikke fordi du er dårlig heller. Du kommer til Gud på grunn av dette blodet. Mm. Når du går herifra, kommer hjem en kveld, så må du tenke på at du kan komme til Gud hver dag i kveld, i morgen og alltid på grunn av dette blodet. Ja. Og når du får oppleve det, at du blir et Guds barn, så er det sånn at du må ha det blodet hver dag. Ja. Derfor må du
proklamere Jesus her på Golgata hver dag. Amen. Det er bare sånn at jeg kommer til Gud en gang. Nei. Men jeg var kristen i 40 år. Ja. Faktum at vi må komme til Gud faktisk mange ganger flere ganger dagen. Og så må jeg be Gud hjelpe meg. Ja. Og be Gud for at under hver dag. Fordi at det er det eneste som er for oss. Ja. Men Jesus, Guds er en stor renser i all synd. Ja, Gud, vi må komme til Jesus, elsker dere. Du som da tar mot Jesus og har takt mot Jesus. Kom til Gud i Jesu navn hver dag. Og be om blodets beskyttelse, og ja. Du skal få oppleve seier hver dag. Amen. Du skal få oppleve også når vi taler om, at du skal få oppleve å bli døpt i helgjøren og tale tunge. Ja, amen. Bibelen snakker om noe som heter åndsfylde. Ja. Det er etter du har tatt mot Jesus, ja. Så trenger du å bli fylt med den helgjøren. Amen. Du trenger å tale tunge, ja. Og bli en åndsfylde kristen. Ja, du trenger å bli en pentekostel. Du trenger å bli en som tar i tunga, halleluja. Ja. Hvorfor er det så viktig å ta i tunga? Jo, det er flere grunner. Ja. En av grunnene for at det er viktig å ta i tunga, det er at da tar du hemmeligheter med Gud i ånden. Ja, amen. Vi mennesker, vi er begrenset. Ja. Vi har begrensninger. Ja. Men ved Guds ånd, ja, amen. Så har vi, er vi ubegrenset. Ja, når vi begynner å ta de tunga, så kommer vi inn i en flyt som er overjordisk. Ja, amen. Så derfor at Jesus, han sier at han er kommet for å gi liv og liv i overflod. Ja, amen. Når du tar mot Jesus, så får du liv. Ja. Men når du blir døpt med Helligånd, når du blir en tungetaler, ja, så får du liv i overflod, halleluja. Ja. Derfor er det så viktig at du taler tunga. Paulus han sier han taler mer i tunga enn andre. Mm. Den store apostelen, han talte kanskje i tunga flere timer om dagen, vi vet ikke. Men han talte i tunga mer enn andre, halleluja. Ja. Du som er et hatt mot Jesus, søk Gud for å få oppleve tunga tungemotskaper. Ja. Og du kan bruke tungeskaven og be til Gud på en overnaturlig måte. Ja. Med overnaturlig bønnesvar på en spilsterke måte. Amen! Gud er overnaturlig! Jesus elsker dere! Jeg tror snart at vi sitter veldig sterkt. Ja, de kristne tar de tunge. Ja. Hvorfor det? Jo, men vet man det at når du hører på radioen, spesielt den gamle FM-radioen, så er det forskjellig igjen. Det er noe sånt i dag som er på radio også, at det er forskjellige kanaler og forskjellige frekvenser. Ja. Og det tar i tunga, det er en frekvens som Satan ikke har. Ja. Derfor når du tar i tunga, så taler du inn til en frekvens som Satan ikke er inn på. Mm. Når du snakker norsk, så ja. Hører Satan det språket. Han forstår det. Ja. Satan kan disse språkene. Han ja. Kan engelsk. Han kan urdu, han kan alle språk. Ja. Men når du tar i tunga, halleluja, så kommer du inn på en overnaturlig måte. Amen, Gud er overnaturlig. Kanal, Jesus døde for dere på korset. På. Jesus elsker dere. Derfor hater Satan og fremst pinsevenner og andre frie kristne på grunn av at de tar i tunga. Ja. Pinsevenner er ikke noe bedre enn andre kristne. Nei. Helst verre mange ganger. Det er derfor vi trenger dette. Ja. Derfor er det så viktig for deg i dag som troende. Ja. Når du bekjenner Jesu navn, ja. At du besøker Gud til dine tungetaler. Ja. Er dette så viktig? Ja, det er veldig viktig, sier Guds ord, for da er du inntil kanal, som jeg sa, der Satan ikke kan komme på. Jesus lever, han elsker dere. Vi trenger å bli overgjørende som Kristus. Han vil bo hjemme deres. Ja. Skriften sier at Satan er kommet for å stjele, møde og ødelegge. Satans oppgave i denne verden, det er å trykke menneskene ned. Ja. Satans oppgave i denne verden, det er å sette mennesker opp mot hverandre. Ja. Satans oppgave i denne verden, det er å påføre folk sykdom, skyld og skam. Ja.
Satan representerer alt det dårlige. Det er noen som tror det at Satan er så veldig snill og harmløs. Det er tvert imot. Han har kun en oppgave. Ja. Det ødelegger for oss mennesker. Jesus døde for dere på korset. Men hva synes du om Gud? Er Gud en tyrann? Er Gud vanskelig? Nei, det står i Guds ord at Jesus sier at han kommer for å gi liv og liv i overflod. Ja. Det står i Bibelen at Gud er kjærlighet. Halleluja. Ja. Så alt det gode, alt det herlige, ja. Alt det skapte vi ser, det er Gud som har skapt dette. Ja, amen. Så Gud kunne tenke, så det gir så det fremtid og håp, halleluja. Ja. Vi kan tenke av Gud og oss mennesker, det fremtid og håp. Ja, amen. Hva skal vi tenke? Jesus døde for deg på korset. Til ulykke, til fornedelse, til å sette oss opp imot hverandre. Jesus døde for deg på korset. Med masse lennighet. Derfor er det så viktig at du kommer til Gud i Jesu navn, så Gud kan få løfte deg opp. Gud kan få frelse deg. Gud kan få helbrede deg. Og så vil jeg døpe deg i den hellige ånd i ild med tunger som tegn. Halleluja. Amen. Du kan få bli en tungetalende kristen. Ikke bare komme og bli fjernet din synd, men du kan bli fylt med Guds egen ånd, med Guds egen salvelse, med Guds egen kjærlighet, med Guds egen hellighet. Ja. Med Guds egen renhet, og ja. Du får lov til å oppleve det. Amen, at du priser Gud hver dag i nye toer, i forløste toer. Halleluja. Ja. Jesus døde for dere på korset. Som en troende, som en kristen, når du har tatt imot Jesus, det er at du søker Gud på en spesiell måte for å bli døpt til hellig ånd i skriften. Jesus sier selv at han er kommet for å døpe med den hellige ånd og ild. Halleluja. Amen. Det er så godt og herlig å kunne tale i tunger. Jeg er når jeg er hjemme, når jeg er på jobben, når jeg reiser, når jeg sitter på flyet, når jeg sitter på toget, når jeg sitter på bussen, når jeg sitter på trikken, når jeg sitter på T-banen. Hvor jeg er, så taler jeg i tunger. Halleluja. Hvorfor? Jo, allerede nevnte, det er en frekvens som Satan ikke er inntår. Og hva gjør du da? Ja, da skjer Guds vilje. For det er det som er så viktig for oss mennesker. Ja. Det er ikke å bli rik og berømt i denne verden. Nei. Men det er Guds vilje som skjer i vår liv. Amen. Hva er Guds vilje? Ja, det vet ikke jeg hva som er Guds vilje for ditt liv. Kanskje det er Guds vilje for det ene eller andre som er positivt og godt. Fordi at Gud har gode tanker for deg. Men vi vet at et liv separat for Gud og blir rik i denne verden. Eller vil det VM-guld, OE-guld, NM-guld, som vi ser Nordtøy har vunnet. Så er ikke det Guds vilje, for hva gjør han etterpå dette? Jo, han går og driver med hass. Han driver med narkotika. Han driver med råkjøring. Han driver med en masse ting. Hvorfor? Han er ikke tilfredsstilt, stakkaren. Nei. Det er det som er så viktig for oss mennesker. Vi er ikke tilfredsstilt. Nei. Uten gjennom Jesus og Jesu blod. Derfor vil jeg anbefale fremfor alt at du kommer til Gud i Jesu navn. Amen. Og ber om blodets beskyttelse. Amen. Og ber om når du er tatt mot Jesus at du blir fulgt med den hellige ånd. Det står i Jesu på pinsefestens dag. Det kom et veldig fremfarende vær fra himmelen. Og de så at tunger og ild satte seg på dem, for de ble alle fulgt med den hellige ånd og tatt i nye tungemål. Så det er så herlig å være tungetaler med kristen. Det er så herlig å være en åndsfylt kristen. Hva er det å være en åndsfylt kristen? Hva er det å være en tungetaler med kristen? Det er at Jesus lever sitt liv i oss og gjennom oss. Apostelen Paulus, som har skrevet nesten halvparten av det Nye Testamentet, og som ble kanskje sett på å være det største av alle etter Jesus når det gjelder å formidle Guds ord og Guds tale hos mennesker. Han sier følgende: jeg er korsfestet med Kristus. Jeg lever ikke lenger selv. Det livet jeg nå lever,
Det lever i troen på Guds sønn som elsket meg og ga seg selv for meg. Halleluja. Amen. Paulus, den store apostel, han var ikke stor i seg selv. Han lå ikke på høyden på en måte i seg selv. Tvert imot, han sier at han var den største av alle syndere. Men så sier han at jeg er korsfestet med Kristus. Jeg lever ikke lenger selv, men Kristus lever sitt liv gjennom meg. Det er ved det hellige ånd. Det er ved at vi tar i tunger. Det er ved at Gud får påvirke oss at dette skjer. Derfor er det om å gjøre deg for oss som er tatt mot Jesus. At du søker åndsfylder. Du søker om å få noe mer av Gud enn det du har bare gjennom du tar mot Jesus. Det er få oppleve å bli en tungetalende kristen. Halleluja. Amen. Jesus Satan, døde for dere. Halleluja. Det er alle mennesker som tar imot Jesus. Men vi vet at vi kan vinne seier på alle områder i vår liv. Ikke med egen kraft, men med Guds kraft. Og da trenger vi denne spesielle kraften og spesielle opplevelsen som Gud taler om, som døpen i den hellige ånd. Jesus sa det selv, som jeg aldri har sitert. Jeg er kommet for at dere skal bli døpt med Helligånden og ild. Ja. Jeg vil anbefale deg, som er takt mot Jesus. Du hører på at du ikke bare ber Jesus komme inn i ditt hjerte, men du ber også at du får oppleve det som Bibelen taler om er åndsfylde, åndskraft, åndsmeddelelse. At du taler et nytt språk i nye tunger, og du kommer inn på en kanal som Satan ikke er inn på, men som kun Gud er inn på. Ja. Du taler hemmeligheter med Gud i ånden. Halleluja. Og Satan, han er en slagen fiende. Amen. Bibelen taler om ikke alt for lenge, så skal Satan bindes. Satan skal bindes, ja. Og så skal han bli plassert i ildsjøen. Og der skal også alle mennesker faktisk ende sine dager som ikke har tatt mot Jesus. Ja. Så det er veldig alvorlig også å være menneske. Ja. Det er to utgaver på livet. Ja. Enten evig himmel, eller så går du for tapp i samme Satan. Tenk på det. Ja. Du har kommet inn forbi Gud med milliarder og millioner på bok. Det hjelper ingen tro. Du har kommet inn forbi Gud og sagt at du har levd et riktig liv. Du har aldri brøt noen lover i Norge og så videre. Du har aldri sutt i fengsel. Du har bare delt ut det fattige. Men det hjelper ikke det heller, fordi at du blir født som synder. Aksa min sedra er født med striper, og gepard er født med flekker. Og de maler over disse flekkene og disse stripene, så er fremdeles en sedra, en sedra, en gepard, en gepard, og de er fremdeles en synder. Du er født slik. Jeg er født som en synder. Ja. Du som hører på er født som en synder. Ja. Uansett, du er født som en synder. Men gjennom Jesu, og Jesu navn, og Jesu blod, ja, så kan du bli evig fri. Altså, vi skal avslutte med dette. Når Israels barn gikk fri på grunn av dette lammets blod, ja, så ble de ført ut av Egyptens land og inn i Kanaans land. Og egypterne med de skulle gjøre det samme. Og denne Gud gjorde etter under det røde havet der, det blåste en vind, så gikk egypterne tørstet over. Men når egypterne og Herren prøvde på det samme, så lot Gud landet blåste bak på vinden og opphørte. Og nå var det engler som kom og ble sett der, som stod ut til hjulene på egypternes vogner. Og alle egypterne luktet. Det er den endelikten som er for alle mennesker å ta deg mot Jesus. Ja. Du vil drukne. Du vil gå fortapt. Egypterne de gikk fortapt der i Rødehavet. Ja. De drukte alle sammen igjen. Ja. Hvorfor? Fordi jeg hadde ikke det lammets blod over seg. Og så er det også hos mennesker. Vi vil alle som en gå fortapt. Vi har ingen sjans på grunn at vi har ikke Jesu blod over vårt liv. Men har du Jesu blod, så vil vi lese om at Israels barn gikk og tørsket over. Amen. Og de ble født ut av Egyptens land. De var treller, de var slaver, de var vetens av alle. Men på grunn av det blodet, så vant de seier og fikk seier og ble daget.
Og det er også det som vil skje med oss mennesker. På grunn av dette blodet, så kan vi bli berget. Det er på grunn av Jesu navn vi kan bli berget. Så du som er lengtende, du som er søkende, du har kommet til rett plass når du får høre evangeliet om Jesus. Ja. Nye armer kan ikke tilfredsstille. Herre kristne kan ikke tilfredsstille. Ingen isma og sisma kan tilfredsstille. Det er kun Jesus Kristus som kan tilfredsstille. Ja. Du som da kommer nå i forbi Gud i Jesu navn skal få oppleve at du blir tilfredsstilt. Ja. Du blir frelst. Du blir fylt med den hellige ånd, og du får oppleve at du går seirende etter livet. Du går seirende på denne lørdagskvelden, eller lørdagsettermiddagen. Og i morgen er det samme hvis det er dagen opp inne for deg. På grunn av at du tar din tilflykt til Gud i Jesu navn. På grunn av hva Jesus har gjort. Halleluja. Amen. Amen. Ja, takk og lov, Jesus. Halleluja.